Velkommen til Night Visions and Daydreams, Jøran Abusland. Dere ser her arteriet som et slags prosjektrom, hvor kunstnerne har jobbet i noen uker for å sette sammen en utstilling. Arbeidet dere ser rett foran dere er, dere ser en stabel med hvitt A4-papir. Bak der så ser dere en boks, og snart skjønner dere kanskje litt mer av det dere ser. Kunstneren har tatt opptak av Marna-motoren og satt i en loop som da blir hørt ut ifra en lydinstallasjon innenfor, som er inne i denne boksen, som er en slags egen ja, kan du si, en egen høyttaler som ser ut som en kjekt motor. Hvis dere ser litt videre her bak, så ser dere et triptikon. Det er, skal vi se om vi kan kanskje ta og zoome litt inn her. Så ser dere bildet av et bord som kunstneren har brent i hagen. Og til høyre så ser dere kullrestene som er da inne i en ramme. Jeg kan kanskje gå litt nærmere, så kan dere se. Og da ser dere at kullrestene også skaper sitt eget liv bak på det papiret som er bak. Det er Felin Arches, det er veldig fint, tykt, kraftig papir som brukes egentlig over hele utstillingen her. Og her ser du også bordet da, først som i sin helhet, og etterpå hvor det da blir brent. Og det har også litt med temaet for utstillingen da. Ting vi prøver å bli kvitt, og som ikke vi kan bli kvitt. Og hva det da gjør med oss etterpå. Her har dere et par andre arbeider. Litt vanskelig å se her, men hvis du går litt nærmere, så ser du det freste inn i glasset her. I don't mind the shadows. Første, og her er no light without shadows. Da, i dette rommet så leker vi jo litt med, så leker kunstneren da litt med den ideen rundt lys og fravær av lys. Og hva det gjør med vår forestillingsevne og det vi anser som, ja, som virkelig, eller ikke virkelig, i livet vårt. Og i tilværelsen helst. Her ser dere også noe som er nesten ikke mulig å se. Det er printet med fosforiserende materialer. Hemmeligheter skal ikke holdes i mørket. Og her har du da også et par floskler, som man kan kalle det. Ingen flamme uten ild, og alt kan vaskes bort. Dette, også sammen med det printene av det bordet som hadde gått opp i flammer, det er også silketrykk med aske som element, som medium. Floskler, ja, det er jo ord og setninger i livet vårt som vi bruker i hverdagen, uten at det egentlig har noen mening, som forbli positiv, eller være positiv, elsk deg selv, ja, alt er mulig, og så videre. Det er jo flosker som har betydd noe en gang, og som har fått veldig, som har mistet sin betydning da, på grunn av at det er blitt brukt litt for mye, kanskje. Og så ser vi her, går vi videre, og så en annen lek med lys og fravær av lys. Det er perfekt geometri, som da har mistet det perfekte, som er Velin Arches, også med det samme type papir da. Veldig tykke, fine papirer som er brukt, innrammet i eikerammer. Her har vi arbeidet rundt en bedehusstol. En bedehusstol som kunstneren prøvde å brenne opp, også på samme måte som i, som med det bordet i hagen sin. Det gikk ikke så veldig bra. De bedehusstolene er antagelig
uforgjengelige. Det er fra et nedlagt bedehus, og hun har ikke drevet noe særlig vandalisme, hvis det er det du lurer på. Og her ser dere da resultatet. Det er stolen som er igjen, og så er det da stolen er blitt til et motiv i en diptik her, som hel og som i flammer. Også printet med aske. Her ser dere også en skyggelek her. Det er jo det vi holdt på med ofte før, som barn, å leke med hendene og lage formasjoner. Dette er jo en hånd som er dyppet i et slags materiale som gjør det gummi eller voksaktig. Og så er det vanlig lys som blir rettet mot det, sånn at du får en slags skyggeeffekt. Det er jo en hund eller et eller annet, en dinosaurus som er her. Og så ser vi her da, dette er jo litt interessant, for det bryter litt med det kanskje litt seriøse som vi har hatt her i utstillingen til nå. Som du husker, så var det jo i begynnelsen så du restene etter bordet. Det var jo de kullrestene som da lager sitt eget kunstverk på papiret etterpå. Og så her ser du da pastellkritt som blitt puttet inn i en ramme på samme måte, men da på en litt mer hyggelig måte da skaper en ny virkelighet, eller et nytt kunstverk. Og her har du da hver sin forskjellige farge som en kan ta med seg. Så hvis du legger det ned på sykkelen bak eller i bilen og så kjører hjem, så får du et eget kunstverk når du kommer hjem. Og det henspiller jo også ofte til det vi snakker om, å ha blanke ark foran også fargestifter til. Og det er jo også blitt en slags floskel etter hvert. Og her ser dere den boken med hvitt papir som folk her har fått lov til å utfolde seg med. Nå skal vi gå og se litt på hva som er bak teppet her. Det er jo litt annerledes. Se her, ja. Da har vi altså en annen virkelighet uten lys. Først en stor sirkel her, hvor det da kan bli laget forskjellige dyr. Og her har du da fosforiserende materiale på disse hendene, kan du si. Og så er det black light som lyser opp. Det er litt vanskelig å se nå, kanskje. Litt bedre i virkeligheten. Og her ser du da de fosforiserende bildene, som er printet med fosforiserende materiale, og da er det lett å se det, for det er også med black light. Hemmeligheter skal ikke holdes i mørket, og ingen skygge uten lys. Og dette er jo floskler som ikke virker, i alle fall ikke i dette miljøet. Og det gjør det jo interessant hvordan dette gjenspeiler det som er i det andre rommet i lyset. Og det samme gjelder jo her. Her har vi jo et liten lyskilde som lyser opp disse perfekte geometriske arbeidene. Så vi så i det andre rommet også. Og så har du disse her, som da får et annet liv her inne i halvmørket med litt lys. I don't mind the shadows.